Inger Marie Sperre, du sa i ditt innlegg, eller i begynnelsen på denne årskonferansen, at det ikke har skjedd noe i norsk sjømatnæring i det siste året, eller de siste årene. Hvem er det som har ansvaret og årsak til dette? Er det regjeringen som ikke gjør for lite, eller er det Stortinget som setter begrensninger nå for regjeringen? Det vi ser nå siste året er jo at Stortinget har begrenset utviklingsmulighetene til næringen. Så utfordringene ligger, som Christian Borch sa, i parlamentet. Mm. Så du er veldig klar på at det er Stortinget som, som setter disse begrensningene? Ja, det må være lov å si at vi ser positive trekk hos regjeringen. Det ligger vilje til å ta tak og gjøre endringer. Men denne viljen blir på mange måter begrenset da, av stortingsflertallet som det ligger der. Mm. Hva burde vært endret i politikken etter ditt syn? Det var et stort spørsmål. Tenker du nå på havbruk, eller tenker du på industri? Nei, eller hvor er vi? På fiskeindustrien og sjømatindustrien, som Tveteråsutvalget på en måte behandler mest inngående. Ja, altså hvis vi ser på industrien da, så var vi alle sammen enige om at det var noe med rammebetingelsene her som ikke var gode nok for å kunne ha en framtidsrettet næring. Og Tveterås pekte opp en hel rekke punkt som burde ha som bør eller burde vært endret for å få næringen mer lønnsom. Hvem av de punktene vil du trekke fram som burde vært endret? Det aller viktigste og kanskje minst kontroversielle sånn innad i næringen er jo det som går på handelspolitikk. Det bør absolutt, det må vi ta tak i hvis vi skal klare å bevare bearbeiding i Norge. Så er det en rekke andre forhold, det er mange selvfølgeligheter som går på dette med ressursforskning og så videre, som vi alle er enige om, men som gjerne blir litt sånn tomme ord da. Når det gjelder konkret i forhold til lovverket, så mener jo vi at det er den enigheten som vi nå har kommet fram til med Fiskarlaget og med Salgslagenes samarbeidsråd, har tatt oss et steg videre. Vi er jo utgangspunkt, altså prinsipielt så liker jo ikke vi omsetningsmonopolet som ligger der i fiskesalgslagslova, og Tveterås også stilte jo spørsmålstegn ved hvor fornuftig en sånn ordning er. Men det må være lov å si at det er gjennom samarbeid, samtaler med disse andre organisasjonene, de toneangivende organisasjonene i næringen, så har vi kommet et godt stykke på vei for å gjøre lovverket levelig, for å si det sånn. Og det er litt sånn da at manglende politisk vilje gjør at vi må finne andre måter å utvikle oss på, komme fram på. Det er liksom historien til fiskerinæringen hele veien. At vi må tilpasse oss markedet, vi må tilpasse oss verden der ute. Og lovverket, det hangler etter, og politikerne tar ikke det på alvor. Ja, du snakker om et lovverk som var laget for en annen tid. Hva lovverk tenker du på da? Akkurat i den seansen i innlegget i stad, så var jo det råfisklova da, som det hette den gangen, og etter hvert da fiskesalgslagslova, slik den har blitt pusset opp til å hete. Men som jeg sa i stad, de samtalene som vi har hatt med fiskerlaget og fiskesalgslaget på dette området her, har gjort at vi har kommet et godt stykke videre. Men likevel så er jeg opptatt av å utfordre politikerne på å si at det er jo ikke politikerne som har bidratt her. Det er jo snarere en forståelse gjennom verdikjeder i næringen som gjør at vi har kommet et lite steg nærmere. Og da synes jeg det er lov å hakke litt på politikerne, som viser det at de ambisjonene de har på næringen sine vegne, den er ikke de villige til å ta konsekvensene med å endre lovverket. I forhold til de debattene som har vært nå etter Tveteråsutvalget og i sjømatmeldinger, i forbindelse med sjømatmeldinger, så ble det jo peket på at det industrien tek opp, sjømatindustrien tek opp, er en omkamp om deltakerlov og fiskesalgslagslov. Og det at dere ønsker så sterkt å forandre disse lovene, har ikke det på en måte også gjort at debatten har sporet av og blitt en debatt om disse lovene i stand for oss å tenke nytt om markedet? Jo, men nå tar jo det et litt feil utgangspunkt for spørsmålet ditt. Fordi utgangspunktet her for lovarbeidet som har skjedd nå i departementet og Storting, er jo Tveteråsutvalget, altså et NOU som påpeker utfordringer som ligger der i det lovverket. Altså både i fiskesalgslagslova, men også da i deltakerlova og
eierbegrensningene der. Så jeg tenker det er en avsporing fra din side å si at det er Sjømat Norge som på en måte har lagt vekt på dette her. Dette her er en NOU som forteller oss, det forteller fiskersiden, det forteller politikerne, at skal vi klare å fylle de vekstambisjonene som vi alle har, så må det skje noe med rammebetingelsene. Og så er det sånn da at det som flertallet i Tveterås-utvalget påpekte i forhold til dette med deltakerlov og fiskesalgslagslov, jo det er jo min organisasjon enig i. Og vi vil jo på en måte på prinsipielt grunnlag fortsette å jobbe mot disse lovene, fordi vi mener at dette tar ikke, altså dette vil ikke, vi kan ikke leve med det hvis næringen skal utvikle seg slik som vi ønsker å gjøre. Det tror jeg også fiskerne sine organisasjoner etter hvert er ferdig med å se. Og det som vi ser med samarbeid på Sjømatalliansen, det som vi ser på samarbeid rundt fiskesalgslagslova og tolkninger av fullmaktene til monopola, det viser at vi er på vei, vi er i gang. God dialog med disse organisasjonene har gjort at vi har kommet et lite stykke på vei. Mm. Føler du at Stortinget nå binder ministeren i å få gjort noe nå i tida framover? Er du optimist i forhold til at denne sjømatindustrimeldingen skal få et positivt utvalg for sjømatindustrien? Jeg er optimist fordi det arbeidet vi har gjort de siste årene, det viser at det går an å få en felles forståelse gjennom verdikjeden. Det gjør at jeg er optimist. Signaler fra det stortingsflertallet vi har i dag, det gjør at jeg blir litt oppgitt.